som debuterer i bikini. Ja. Ja, nå er du her. Hvordan føles det? Nei, det føles bra. Jeg er veldig spent. Nervøs, eller? Ja, litt. Kjenner nervene kommer litt nå. Ja. T-walk og det som skal til det sitter. Ja, forhåpentligvis. Øvde masse posering. Ja, det har blitt en del. Hva sier du, Ida? Er hun flink på T-walk, eller? Så det har vært gøy hvis hun fulgte opp til å vise frem den i dag. Ja, formen er i hvert fall på plass. Ser ut som på bildet. Ja, den er den skal være. Hvor lenge har du trent da? Trent i 3 år. Og på en sånn styrke da. Ja. Nei, danset tidligere. Ok. Hvor lang har konkurranseoppkjøringen vært da? Siden, ja, 3 måneder. 3 måneder? Gått ned mye, eller? Ja, jeg har gått ned en 8 kilo. Trodde du at det var så mye når du begynte? Ja, egentlig. Gjorde det? Ok. Ja, kanskje mer, tenkte jeg, men det er jo ganske greit. Hvordan har det vært? Har det vært tøffere enn du trodde, eller gått enklere? Nei, det har gått fint, egentlig. Det har vært litt tøft nå. Men det har egentlig gått greit. Nå bare du gleder deg til å bli ferdig, eller til å komme på scenen? Veldig. Nå er jeg klar. Det blir Oslo også. Ja. Masse lykke til. Tusen takk.